se, så kan man ikke kjøre motorredskap som en trøkk er. Dette her er viktig, folkens, som er tyngre totalvekt enn 3500 kilo. 3500 kilo, det er det tyngste man kan ha, eller kjøre da. Så det er også viktig. Bare la den stå der. Ja, beklager folkens. Så det er viktig, tilbake igjen til førerkortkravet. Det er utrolig viktig at man har da riktig førerkort i forhold til trøkkens vekt da, eller totalvekt. Det er riktig å si. Så tenk på det. Har dere tatt førerkort etter 2005? Og det er jo mange som har. Så må ha, og bare ha B-førerkort. Da kan man ikke kjøre mer totalvekt enn 3500 kilo. Så det er akkurat det jeg snakker om der nå. Det er utrolig viktig. Så det må dere tenke på, alle sammen. Og spør gjerne hvis det er noe mer dere lurer på i forhold til det, skal vi forklare det. Det er bare å notere dere da. Og så skal vi opplyse dere om det da. Husk da, gjenta bare litt, trøkken, den går som motorredskap i forhold til kjøretøy og førerkortforskriften. Så da vet vi det, motorredskap. Så det var liksom litt sånn starten nå. Skal vi starte litt med litt spørsmål. Og nå blir det sånn, nå skal jeg forklare, nå tar vi det rolig her. Nå skal jeg forklare, jeg leser spørsmålet. Dere svarer da om det er A, B, C eller D på chatten. Så nå tar vi det rolig. Hvilken krav må man tilfredsstille for å ha rett til å føre en trøkk selvstendig? Altså det vil si alene. Da er det bare å svare. Veldig bra, der er det allerede noen som er i gang med å svare. Veldig bra. Da har dere forstått det. Helt supert. Så vi bruker litt tid i starten nå, og så er det bare å svare. Men ikke bare se på de andre, men prøv å være selvstendig på det. Gi dere litt tid, før jeg avslører riktig. Og jeg kan si noe nå. De spørsmålene som vi får nå, det er tilsvarende spørsmål som er på teoriprøva når dere skal ta den praktiske delen. Så det er ikke de samme spørsmålene, men det er tilsvarende spørsmål. Så da har dere litt grann som, det er ikke de samme kanskje, men det er tilsvarende spørsmål. Så det er ikke noe vanskelig. Ok, da har de fleste svart.
Og da det som at da skal jeg avsløre riktig svar. Veldig bra. Og det selvfølgelig A, og det jo truckføreren må være fylt 18 år og gjennomgått opplæring i henhold til forskriftene, altså reglene. Så det bra. Veldig bra. Bra jobba. Prøv å være pålogget, folkens. Vær så snill. Hvis det mulig, prøv å være pålogget. Ok, spørsmål 2. Gir truckførerbevis rett til bruk av alle truckklasser? Tenk på det. Ikke vær for rask nå. Tenk på hva vi har gått igjennom. Hvor får man nytt bevis? Det så veldig vanskelig spørsmål, men ok. Vi prøver. Hvor får man nytt kompetansebevis dersom man mister? Og det selvfølgelig C, bevisregistret. Og i dette tilfellet så det sentralregistret. Så da vet vi det at vi kan få nytt kompetansebevis der. Da det greit. Spørsmål 4. Hva det viktigste målet for truckføreropplæringen? Håper dere svarer rett der. Hva det viktigste målet? Ja. Hva hovedmålet? Og det selvfølgelig C, sikrere arbeid. Det bra. Har en person på 17 år med bestått truckføreropplæring lov til å kjøre truck? Da tenker vi alene. Ja.
Og hva har vi svart her? Det ja og nei, ikke så vanskelig. Og det selvfølgelig nei, for det var 18 år. Det bra. Trøkk klassifisert som motorredskap etter kjøretøyforskriften? Ja, hva sier vi til det? Hvor lenge varer et truckførerbevis? De som har fulgt med, de har svart riktig, og det selvfølgelig C, gjelder for livstid. Det bra. Så da starter vi litt videre med klassene. Dette her gikk jo ganske bra, og da fortsetter vi nå mot 16. Fussa. Da begynner vi med klassene, og den første klassen, det T1. Truckklassene i Norge, det T, det betegnelsen, og den minste klassen, det T1. Og den beregnet for vannrett transport av paller. Kalles ofte palletrucker, har elektrisk drift, brukes vanligvis innendørs for transport av paller over korte avstander og til lossing av bil over rampe eller kjørebruer. Og det altså lavtløftende, det vil si man klarer bare å løfte pallen 20 cm over bakken, og man kan kjøre da fremover og bakover. Og nå snakker vi om den minste klassen T1. Og så det noen andre alternativer. Det kommer jo stadig vekk nye trucker her, og jeg skal ikke bruke masse tid på det, men det finnes noen andre versjoner som man kan sitte på, som lavtløftende, og hele tiden så kommer det noen nye modeller som kanskje midt imellom en klasse og så videre, men det viktig å se da på trucken og se hva definisjonen i forhold til brukerveiledning og sånne ting, så at vi har riktig kompetansebevis i forhold til utstyret. Vi har også lavtløftende plukktruck. Den rekker opp til 2 meter. Man står på et sånt lite bord og løftes opp en halvmeter, kanskje litt mer. Og man har pallen bak seg, og man har et lite bord foran seg. Og det til plassering av for eksempel varer i en butikk opp til 2 meter. Det finnes også den type her som lavtløftende plukktruck. Så har vi den som kanskje mest vanlig. Det støttebeinstrøkk eller ledestabler. Den kanskje den mest vanlige T1. Den hører egentlig innunder T2. Men det liksom en liten regel rundt den. Men i utgangspunktet så går mange kaller den T1, kompetanse. Man står på et brett, og man kjører den da. Man ganske ubeskyttet, at den ikke kommer i klem da, kan man si. For det fort gjort med den trucken der. Man kan komme i en klemsituasjon. Han står så ubeskyttet,
Det en av de farligste trøkkene, faktisk. Så har vi neste klasse, det T2. Det det vi kaller en skyvemasttrøkk. Skyvemast, legg merke til ordet, skyvemast. Man skyver da masta utover, og trekker masta tilbake. Hva får vi da? Når vi ser bildet av den fra siden, så ser dere at dere får en trøkk som relativt kort. Den tar ikke så mye plass, det vil si, man kan ha reolene nærmere hverandre, og man får flere reoler inn i bygget. Så det fordelen med en skyvemasttrøkk, at man kan få mer reoler, trøkken tar ikke så mye plass, og den ganske spesiell å kjøre. Man sitter på sideveis på trøkken, og når man sitter sideveis, sitter ikke i kjøreretningen, så trenger man heller ikke setebelte. Dette skal vi se på i den praktiske delen. Så har vi støttebeinstrøkk. Samme klassen, T2. Støttebeinstrøkk. Man sitter tvert over. Og masta fast. Den kan ikke flyttes. Den har støttehjul her. Men masta, den fast. Det også en T2. Fordelen med den, det at den har god oversikt når man skal kjøre bakover, og man slipper setebelte. Det jo viktig når man på et lager, og man hopper av og på, av og på, av og på. Da det greit å slippe kanskje setebelte. Så har vi T3. Det lagertrøkker, smalgangstrøkker. De kan løfte ganske høyt, opp til 12-15 meter, og du ser at operatøren står på gaffelvogna. Man står på gaffelvogna fordi at da har man god oversikt. Den kjører man imellom reolene, og når man har kjørt den inn, så trenger man bare å kjøre forover bakover. Da holder den posisjon. Så dette spesialtilpasset trøkker, som beregnet da på lagre da, store lagre da, fortrinnsvis. Så har vi også kommet tilbake til den plukktrøkken, og det T3, høytløftende plukktrøkk. Vi hadde T1 som var lavtløftende. Nå har vi T3 høytløftende, og der ser dere at han som kjøreren står oppe når man heiser seg opp. Pallen foran deg, og man står i en liten kurv, så man sikret mot å falle ned. Brukes på sånn smågodslager, kjøre rundt, pakke rett på pallen og sende varene av gårde etter hvert. Ikke så veldig vanlig, men det T3. Så har vi den mest vanlige, det T4. 70% cirka av alle trøkker, det T4. Det den vanligste trøkktypen, kan ha forbrenningsmotor, elektrisk eller hybrid. Hybrid, det en blanding av
elektrisk og forbrenningsmotor. Brukes både inne og utendørs. Brukes til godshåndtering, lasting og lossing av kjøretøy, container etc. Og det finnes også som terrenggående med firehjulstrekk. Finnes med 3 hjul, 4 hjul. Dette skal vi se på også i den praktiske delen. 3 hjul, som dere ser her, den er ganske smidig der det er trang. 4 hjul krever litt mer svingradius. Så det er T4. Den siste klassen, det er ikke noe vi skal kjøre nå, men det er samme teorien, det er T5. T5, det er sidelaster. Kan ha forbrenningsmotor eller elektrisk, brukes både inne og ute, og det finnes da terrenggående sidelaster. Altså at de har firehjulstrekk etc. Så jeg bare viser dere bildet. Det er egentlig beregnet for langt gods gjennom trange porter. Trøkkene, de har også en del tilleggsutstyr, og det finnes en del utstyr som endrer karakteren til trøkken. Man skifter da arbeidsoppgave, kan man si, og det er en del av det tilleggsutstyret som krever også tilleggsopplæring, utifra arbeidsgiverens risikovurdering. Det kan være fatløfter, teleskoparmer, gaffelspredderaggregat, kranarm, piggbom, plogskjær, papirklemmer, gaffelforlengere, ikke minst, skuff, rotasjonsaggregat som kan tres helt rundt, klemmeaggregat. Alt dette her, det er viktig når man monterer de, at man fester det ordentlig til trøkken sin. Feste det. Så da, det var der vi var til slutt. At vi fester det med bolter og passer på at det er kontrollert, samt at vi har opplæring, tilleggsopplæring på det utstyret i forhold til risikovurderingen. Så da er vi ferdig med det. Og så er det jo trøkker da, som helt til slutt nå, før spørsmålene igjen, så er det trøkker som krever utvidet opplæring. Det er trøkker med kapasitet over 10 000 kilo, altså over 10 tonn. Teleskoptrøkker C1 og rundomsvinger teleskoptrøkker C2, det er egne klasser som heter C1 og C2. Det er med rotasjon C2, fast hvis det er mer enn 2 meter utslitt. Dette her er egne klasser, har ikke noe med dette, det er bare for å forklare. Og det er egne klasser som vi først må ha T4, og så fortsetter vi da med C-klassene på et senere tidspunkt, eksempelvis. Så har vi trøkker med kapasitet over 10 000 kilo, det vil si T6, det er sidelaster, og så er det portaltrøkk, den er ikke veldig vanlig, og så er det T4 som går over til T8, som er over 10 000 kilo kapasitet. Så da heter ikke motveksttrøkken T4, da heter den T8, hvis den har mer enn 10 000 kilo. T8. Det er det vi kaller stortrøkk i Norge.
Så det var litt sånn forklart liksom T1 til T5, som sidelaster T5. Og så har vi C-klassene, som teleskoptrykker. Og så har vi stortrykkene T6, 7 og 8. Det egne kurs da, de stortrykkene og teleskoptrykkene, det egne kurs. Så det mer teori og mer praksis, kan man si. Men man må begynne med T4, og så kan man bygge på etter hvert. Sånn fungerer det. Da skal vi ta spørsmålene igjen. Og til å begynne med nå, så forklarer jeg bare klassene. Bare så at det ikke noe dere trenger å svare på nå i starten. Jeg forklarer klassene. Den der, det en ledepalletrykk T1. Den der, det en ledetrykk med nedfølgbar plattform som man kan stå på. Det en T1. Den der, det en skyvemasttrykk T2. T2. Den der, det en støttebeinstrykk T2. Den der, det en høytløftende plukktrykk T3. Da har vi altså sett T1, T2 på de der, og T3. Og så kommer første spørsmålet til dere. Nå må dere følge med. Nå det deres tur. Hvilken type trykk dette? Nå kan dere svare. Bra! Der var vi i gang, vet du. Dere flinke. Bra. Ja. Dere svarer. Og den der, det en T4, og det det vi kaller hva kaller vi den? Vi kaller den en motveksttrykk. T4. T4 klassen. Bra! Neste spørsmål. Skyvemasttrykker T2 kan arbeide i store høyder. Hva da spesielt viktig, folkens? Skyvemasttrykk kan jobbe i store høyder. Og det som viktig med den, det jo, som dere har svart, C, ha et plant underlag, altså et rett underlag, og nok styrke, slik at det tåler da trøkken. Så det helt riktig. Ha et plant og hardt underlag med tilstrekkelig bæreevne. Så bra. Spørsmål 3. Hva ulempen med bruk av forbrenningsmotor innendørs? Hva ulempen? Det har vi ikke snakket om, men det litt logikk. Hva det som kommer av en forbrenningsmotor?
Ja, dere flinke til å svare. Det bra. Meget effektivt. Og hva som kommer ut av den, det jo noe som heter eksos, og den avgir giftige gasser. Så det riktig. A. Veldig bra. Så det spørsmål 4. Hva bruker man hovedsakelig sidelaster til? Hva bruker man sidelaster til? Oi, oi, oi. Her går det unna. Det mange som svarer kjapt her. Sidelaster, det T5. Og T5, den brukes. Hva bruker vi den til? Vi bruker den til, ikke sant? T5, sidelasteren, den bruker vi til håndtering av langt gods, B. Det bra, kjempebra, alle sammen. Tilleggsutstyr kommer under dokumentert sikkerhetsopplæring. Hvem har ansvaret for at opplæringen blir utført og dokumentert? Hvem som har ansvaret for det da? Og det jo, hvem som ansvarlig i bedriften? Det selvfølgelig A. Arbeidsgiveren. Han ansvarlig for å gi dere opplæring. Det bra. Bra jobba. Siste spørsmål nå. Hvordan kan tilleggsutstyr påvirke trøkken? Hvordan kan tilleggsutstyr, hvis vi henger på ekstra utstyr, hvordan påvirker det trøkken? Blir lengre, og utstyret veier nå, derfor så vil kapasiteten gå ned. Det fullstendig riktig. Da går vi videre til ulykker, trøkkulykker, og vi kommer ikke utenom det, og årsaken til ulykker, det kan være mange ting, men dårlig planlegging, menneskelig svikt, at vi som operatører gjør feil, uventede hendelser, farlige forhold, manglende kontroll, det kan være teknisk kontroll, sakkyndig kontroll, altså sertifisering, eller vedlikehold. Rot, at det uryddig, rotete, dårlig innretning av arbeidsplassen, og mangelfull eller dårlige instrukser. Og til slutt, dårlig opplæring eller ingen opplæring. Men husk, menneskelig svikt den vanligste årsaken til uønskede hendelser ved bruk av trøkk. Det vi som operatører som gjør feilen. Da vet vi det.
konsekvensene av en ulykke, den kan få store økonomiske konsekvenser, ikke bare for føreren, men også for omgivelsene, familier, kollegaer og bedriften. Truckføreren kan dømmes til både bøter og fengsel ved overtredelse av bestemmelsene i arbeidsmiljøloven. Bedriften kan også tape omdømme. Man kan få et negativt rykte. Så det også er jo uheldig for en bedrift. Eksempler på spesielle faremomenter knyttet til bruk av trøkk. Det er trøkkvelt, påkjørsel, truffet av last og klemskader som er blant de ulykkene som oftest inntreffer. Her er noen faremomenter man må være spesielt oppmerksom på. Det er uforsiktighet ved rygging, for høy hastighet, særlig ved kjøring i sving, bråbremsing, kjøring med hevet last, kjøring med last som hindrer sikt, kjøring gjennom lave porter i farlige områder som hellinger, ramper eller på kjørebroer, kaianlegg etc. Forlat aldri førerplassen dersom trøkken velter. Unntaket er ved velt over kaikant. Bruk setebelte. Hold deg fast. Trøkken, og man kan lett komme inn i en uheldig episode der, og kan klemme da vedkommende med trøkken. Kan bli i klem her. Kan få en alvorlig skade. Så det er viktig å være oppmerksom. Jeg sier det til alle. Vær oppmerksom. Se dere rundt. Se hva som skjer rundt dere, og si til kollegaene at de må også være aktsomme i forhold til bruken av trøkk, at de også holder avstand. Trøkkprodusentene har også tatt noen grep. De har satt på da for eksempel ryggekamera, ryggevarslere, lys, lyd, sikkerhetslys, bluespot, sikkerhetsbrytere, setebrytere, dødmannsbrytere. Det vil si at man kan ikke kjøre hvis man ikke sitter på setet. Det er vanlig. Deaktivisering av hydraulikkfunksjoner når setet ikke er i bruk. Man kan ikke betjene trøkken da. Og automatiske kjøre- og løftehastighetskontroller. Forhåndsinnstilte løftehøyder. Kamera eventuelt på gafferen. Det er grep som produsentene setter på trøkken for å gjøre det tryggere å betjene trøkkene. Her er bluespot, det er et blått lys, slik at når man blir treft av det blå lysstrålen, så vil folk reagere. Man får oppmerksomhet, faktisk. Blått lys, spekter i det blå lyset, gjør at vi får oppmerksomheten. Forebygging av ulykker. En ulykke skjer ikke, den forårsakes. Er man bevisst på de farene man utsettes for, og har gode holdninger til sikkerhet, vil det være til hjelp for å redusere antall ulykker. Arbeidsgiver skal vurdere farer og treffe tiltak for å sikre at utstyret er tilpasset
og egner seg for arbeidet. Det er viktig. Hvis vi ser litt på denne jenta som står her, legg merke til bordet her. Se hvor mange skader det er her. Se på det, hvor mange hakk det er i metallet. Se på beina til jenta, hvor ubeskyttet hælene er. Da er jo spørsmålet, hvis man setter beinet ned her og treffer veggen, da kan man påberegne en alvorlig skade. Hva kan man gjøre da for å opplyse denne jenta om risiko? Man kan eventuelt utstyre med hælbeskyttelse. Man kan kanskje sette på en kant der, så man er sikker på at man ikke har beinet på yttersida. Og i hvert fall gjøre vedkommende oppmerksom på faremomentet. Så det er sånne ting som er viktig når man kjører en truck. Man risikovurderer, man gir opplæring til brukeren, så er det viktig at man har god oversikt over faremomentene. I forhold til risikovurderingen, så kan man stille seg 3 spørsmål. Hva kan gå galt? Hva kan vi gjøre for å forhindre det? Og hva kan vi gjøre for å redusere konsekvensen dersom det skjer? En sikker jobbanalyse, en SHA, det er en systematisk gjennomgang og vurdering av farene i forkant før vi gjør en aktivitet. Det er det vi kaller en SHA. S-J-A. Man skal også registrere ulykker og personskader som oppstår under arbeidet. Samme gjelder sykdommer som kan skyldes forhold på arbeidsplassen. Man skal ha rapportering av uhell, feil og mangler som kan medføre fare for liv og helse, skal rapporteres til arbeidsgiver. Skade på bygninger og andre ting. Vi har også forsikringer, og det er jo litt nytt nå på trucker. I 2021 ble det innført at alle trucker som går fortere 10 kilometer skal ha ansvarsforsikring. Man må ha egen separat ansvarsforsikring på trucken, for den vanlige forsikringen dekkes ikke av bilansvarsforsikringen. Og så er det den siste, det er yrkesskadeforsikring. Den er lovpålagt. Den er lovpålagt for alle ansatte skal ha yrkesskadeforsikring i Norge. Det er at vi har en god ulykkesforsikring gjennom bedriften. Ja. Så det var litt grann om ulykker, og ha en god forsikring, det er også viktig. Da er det spørsmål igjen, folkens. Og da er første spørsmål, kan truckfører bli dømt til fengselsstraff ved overtredelsen av bestemmelsen i arbeidsmiljøloven? Hvis man bryter loven, kan man bli dømt til fengsel? Hva tenker vi der? Bryter en lov?
Og det kan man jo gjøre, så det A. Absolutt. Man kan bli dømt til fengsel. Det tillatt å bruke en trøkk som har feil på bremsesystemet? Som farlig. Hvem skal trøkkføreren rapportere uhell til? Hvem det vi rapporterer uhell til? Uhell. Det selvfølgelig arbeidsgiveren og B. Så det bra. Da skal vi bevege oss litt videre til trøkkens konstruksjon, hvordan trøkken bygd opp. Og det litt grann i forhold til å ha forståelse på daglig kontroll. At vi skal ha evnen til å forstå når trøkket trygg å bruke, kan vi si. Trøkkens konstruksjon, vi begynner litt med det nå før neste pause, 17:15. Og trøkkens konstruksjon og virkemåte, den har en ramme og motvekt. Trøkkens ramme skal tåle belastningen av trøkkens vekt og maksimal tillatt last. Konstruert for å kunne tåle vridemoment, altså kreftene som blir påført trøkken under bruk. Og motvektstrøkker har en tung lodd bak som motvekt til lasten, og det forbudt å øke tyngden på motvekten. Da kan vi ta opp neste bilde med en gang, og da ser vi motvekta bak her. Tungt lodd som gjør at den holder trøkken stabil når vi løfter tungt her foran. Og så det jo sånn med trøkken da, at tom, så trøkkens vekt ca. 70% av vekta på styrehjula når den tom, og når den fullastet, maks last på gaffela, da 70% av vekta på drivhjula. Drivhjula, de faste, de skrudd rett i ramma. Styrehjula, de sentropengt, det vil si at det hengt opp på midten, så de kan pendle til venstre og høyre. Det skal jeg komme tilbake til. Og så det trøkk med forbrenningsmotor, ikke spesielt vanskelig dette her. Dieseldrift mest vanlig. Propan, altså gass, finnes også. Fordelen med det ingen begrensning i kjørelengde tid. Og gjerne større kapasitet. Ulempen, støy, håndtering av gassflasker, og som dere sa tidligere, sterkt begrenset innendørs bruk. Kraftoverføring i trøkk med forbrenningsmotor,
nå skal det jo sies at det blir mindre og mindre trøkker med forbrenningsmotor. Det mer og mer elektrisk, men jeg kommer til det. Kraftoverføring kan være momentumformer eller hydrostatisk. Momentumformer kan sammenlignes med automatgir. Hydrostat, der overføres energien gjennom oljetrykket. Det ingen mekaniske forbindelser. Regulerer da farten ved bruk av gasspedal. Så når vi gir på gass, så flytter den seg. Slakker av gassen, så vil den også bremse av seg selv. Når det gjelder elektriske trøkker, så kan vi si nesten alle trøkker leveres med elektrisk drift. Fordelen med elektrisk drift, det at den avgassfri. Den har et lavt støynivå og lave drifts- og vedlikeholdskostnader. Forutsetter at vi tar vare på batteriene da, og vedlikeholder de. Ulempen med elektrisk drift, det begrensninger i kjøretiden. Når vi har kjørt batteriet tomt, så må vi lade. Det det negative. Og så det jo kraftoverføringen da, med elektriske trøkker. Og elektriske trøkker, de nyere i dag, de har gjerne, jeg bare sier det med en gang, har gjerne en motor rett på hjulet. Litt sånn som vi kjenner fra elbiler. Eller så kan det være en motor og fordelinger da ut til hvert av drivhjulene. Husk også, mange trøkker har 3 hjul og har gjerne drift bare på det ene hjulet. Det også ganske vanlig, da står motoren rett over hjulet. Så det elektriske trøkker, ikke noe støy, ikke noe gass, avgass, og krever bare vedlikehold av batteri. Og når vi snakker om batterier, så det jo det som energikilden. Og tidligere så det bly-syre-teknologien. Og de siste årene så har det kommet lithium-ion batterier. Lithium, det faste blokker, samme som telefonene våre, og krever ikke noe vedlikehold. Hvis vi begynner litt med bly-syre-batterier, så de satt sammen av en varierende antall celler. Det det vi ser her. Det små celler, løse celler. Dette kan vi se i praksis, som koblet sammen i serie, så at vi får ønsket totalvolt. Det batterivæske i batteriene, bly-syre-batterier. Det syre nede i batteriet, svovelsyre, som veldig etsende. Hver celle gir en spenning på 2 volt. Har et batteri 12 celler, så har det 24 volt. Har batteriet 18 celler, spenningen 36 volt. Ved daglig drift skal batteriene lades hver dag. Det kan ta opp til 10-12 timer før batteriene fulladet. Det tar ganske lang tid å lade opp batteriene. Syrevekta måles med et syrevektsmåler, også kalt et arometer.
Det ikke så viktig for dere å vite, men man kan også måle syrevekta. Syrevekta skal vanligvis ligge på 1,28 til 1,31. Da det 100% kapasitet. Da det 100% ladetilstand, det vil si høyere siffer, mer kapasitet på batteriet. Det 1,10, så det 0%. Da det ikke noe strøm på batteriet, da det 1,10. Det 1,28, så det 100% kapasitet, og frysepunktet da 42 minus. Det viktig å tenke på vinteren, at man lader batteriene opp, I hvert fall hvis det kaldt ute, og man setter fra seg maskinen ute, eller trucken. Truckene har gjerne en batteriindikator, som forteller deg hva kapasiteten på trucken. Bly-syrebatterier, de kan ikke lades helt ut, da vil det ødelegge battericellene. Så en syrevekt under 1,14, cirka 1,14, det cirka 5%. Hvis vi går under det, så kan vi skade battericellene permanent. Og så det en annen ting som viktig å tenke på alle sammen, det at det også blir selvutladet. Man mister kapasitet over tid. Det kaller vi selvutlading. Det varierer med batteriets alder, type og temperatur. Lavere temperatur, mindre selvutlading. Det vil si at hvis det kaldere, så lader det ikke ut så mye. Men det varmere, så kan utladingen være 0,5% per døgn. Og da vi helt nødt til å vedlikeholdslade. Vi må lade innimellom, ellers så vil batteriet gå tom for strøm. Når vi har ladet et bly-syrebatteri, så det viktig at vi etterfyller væske, og da det destillert vann. Etter lading så fyller vi etter væske. Gjør vi det før lading, så vil vi kunne stå I fare for å fylle på for mye, slik at det bobler opp av korkene her. Har vi en som en mini-Gardena, sentral påfylling, så får vi ikke fylt for mye. Den fyller opp, og så stopper den av seg selv, og så tar vi av og kjører trucken. Så huset har kontroll med etterfylling av væske, av vann, destillert vann, og det bare etter lading. Og så det jo noen sikkerhetsregler da, I forhold til dette her, og da først og fremst at vi skal ha en fast ladeplass, og instruks om bruk av laderen. Fleste arbeidsplasser har jo det. Og god ventilasjon og nødvendig verneutstyr. Husk at batterivæsken sterkt etsende. Det var altså syre. Bruk alltid verneutstyr. Minimum handsker. Og ansiktsskjerm. Batteriene skal alltid være tørre og reine. Fuktighet og støv, syresøl, vil forårsake krypstrøm og korrodering, altså iring. Vil få dårligere
kapasitet. Tenk også at det under opplading så skilles det ut hydrogen som blander seg i lufta. Denne blandingen kaller vi knallgass. Så det er viktig å ha god nok ventilasjon når man lader batterier. Husk også at batteridekselet skal være åpent under lading, så at det ikke blir for varmt i forhold til prosessen som forekommer når vi lader. Vi kjører masse strøm ned på batteriet, da blir det varmt. Og berører vi strømførende deler, kan vi få elektrisk støt. Så det er en del ting å tenke på i forhold til ladeprosessen, men det er ikke noe farlig hvis man gjør alt riktig. Så viktig å følge med og kjenner man at det lukter råtne egg, råtten halm, litt sånn rar lukt, så er det knallgass. Vær forsiktig med åpen flamme og sånne ting, for da kan det si pang, eksplodere. For knallgassen er veldig eksplosjonsfarlig. Jeg tenker at det er naturlig da å bryte av der, litt grann her før. Vi starter igjen 17:30, presis, og da tar vi en liten velfortjent pause nå. Konstant spenning gjennom hele levetiden. Lithium-ion-batterier kan lades helt ut, til forskjell fra 80%, som er vanlig med blybatterier. Så det er ganske fantastisk, den lithium-teknologien. Og så er det noen sikkerhetsregler. Det gjelder for så vidt alle batterier. Man skal ikke stå på eller utsette batteriene for mekaniske belastninger. Batteriene skal ikke plasseres ved sterke varmekilder. Batteripolene skal ikke kortsluttes. Batteriene skal alltid være tørre og rene. Og så er det anbefalt med brannslukningsapparat. Skal være nær det området der batteriene skal brukes. Håndtering oppe på et godt ventilert sted, og spesielle forhåndsregler gjelder ved transport og kassering. Les bruksanvisning. Så bruksanvisningen er også viktig. Så det var litt grann rundt det med batterier. Og så fortsetter vi da med hjul og dekk. Vi skal gå igjennom hele trucken nå, teknisk. Det er et langt kapittel, men da har vi litt mer kunnskap i forhold til den daglige kontrollen som vi kommer til etter hvert. Hjulene som trucken er utstyrt med, kan fungere som drivhjul, lastehjul eller støttehjul for å holde trucken stabil. Det kan være varierende oppbygning og hjulbane, type gummi, etc. Og dekkene kan være kompakte eller fylt med luft. De er også med å bestemme på egenskapene til dekkene. Det er også en som har til oppgave å regulere trykket i systemet. I forbindelse med løftesylinderne er det vanlig med slangebruddventil. Ventilen reduserer øyeblikkelig gjennomstrømningen ved slangebrudd. Dermed unngår man at gaffelvogn og last faller ukontrollert ned. Hydraulikkslanger og rør. Levetiden for hydraulikkslanger er avhengig av bruken og miljøet slangene er i. Selv når slanger ikke er i bruk, blir de eldet og svekket. Slangene må skiftes dersom de blir deformert, klemt, svetter i presskoblinga eller sprekker i overflaten når det bøyes. Så hydraulikkslanger, vi kan si levetida til de slangene
3 til 5 år. Etter det så må man begynne å passe på de. Og følge med. Følge med i presshylsa, den presset på slangen. Det begynner gjerne å ruste i enden på slangen, og så utvider presshylsa seg, og så kan slangen begynne å svette, og til slutt så hopper den av presshylsa. Det er det som skjer oftest. Så det var litt grann om hydraulikkoljen. Og så har vi betjeningsinnretningene, altså styrepanelet, der vi manøvrerer trøkkene. Og det kan være alt ifra spaker, joysticker, etc. Og instrumenter da i forhold til hvordan trøkken er oppsatt. Det skal være symboler på spakene, slik at vi forstår hvilken vei eller hvordan det virker i forhold til bruken. Instrumenter, den gir en del informasjon, for eksempel om parkbremsen er på, timeteller, kjøreretning, og så videre, og så videre. Man kan også ha drivstoffindikator på forbrenningsmotor, temperaturmåler for motor, litt det samme som vi har i bilene våre. Og da kan vi jo se her, bare litt illustrasjon før vi går videre. Så ser vi da, noen trøkker kan være ganske enkle, andre er mer komplekse. Her ser vi spaker, her har vi et lite ratt. Så vi ser det at trøkkene er litt forskjellige, derfor så er det viktig med den utstyrsspesifikke opplæringen som vi startet med en gang. Så startet vi med det og snakket litt om utstyrsspesifikk opplæring, hvor viktig det egentlig er. Da ser dere det, noen har ganske lite instrumenter, andre har mere. Vi beveger oss videre til løftesystemet. Løftesystemet, det er jo liksom hoveddelen på trøkken. Løftesystemet, det består av en seksjon som beveger seg. Løftet kan aldri bli høyere eller det masten måler, minus høyden på gaffelryggen. Og vi har tredelte master, todelte. Det er avhengig av hvor mange elementer det består av. Tredelt så er det 3 elementer. Så ser vi har litt ord på masta. Vi har gaffelarmer. Vi har gaffelvogn. Det er der armene sitter på. Dette kan dere også se på egen hånd i kompendiet deres. Vi har tiltsylindere, de så vi tidligere. Vi har en lastegrind. Ikke alle trøkker har det. Lastegrind til å støtte ustabil last. Vi har løftesylindere, og inni der kan det også være en løftesylinder. Yttermast, innermast, innerelementer og løftekjeder. Så dette skal vi se på i den praktiske delen, og man ser da de forskjellige delene og komponentene. Og da ser vi noe som er byggehøyden ved masta senket ned, løftehøyde og maksimalt byggehøyde med løfta mast. Det er viktig å vite når man fører og betjener en trøkk, så er det viktig å vite da byggehøyden, så at man ikke kjører opp i tak og sånne ting. Så det er noe man bør sette seg inn i. Hvor stor er byggehøyden når trøkkmasta er nede? Hvor stor er når den er oppe? Og hva er løftehøyden? Det er liksom minimumskravet til en trøkkfører. Så er mastesystemet også
nå det enda mer om Mazda, og Mazda kan komme i 3 versjoner. Og det kan være friløft, uten friløft, eller transportfriløft. Og hvis vi ser transportfriløft først, så skal jeg forklare veldig enkelt. Man kan løfte da pallen opp 20-30 cm, og Mazda står helt rolig. Den beveger seg ikke helt tatt. Det det vi kaller transportfriløft. Hvis det uten friløft, med en gang du begynner å løfte Mazda eller gaffla oppover, så beveger Mazda seg parallelt oppover. Det vil si, da må man også passe på over seg hvis det ikke friløft. Og så det når det friløft, jeg vet ikke om dere forstår dette, men det friløft, da står Mazda helt i ro, helt til gaffelvogna passerer toppen på Mazda, da begynner Mazda å bevege seg oppover. Slik at gaffelvogna, når den passer her, gaffelvogna, toppen på den, alltid det høyeste punktet. Og det jo viktig at det fullt friløft hvis man skal kjøre inn i en container eksempelvis, der vi ikke har så mye takhøyde. Det her viktig å finne ut når man får en gjennomgang i bedriften. Dere kan se på det på trucken dere kjører i praktiske delen, så kan man jo se og forstå seg på det. De fleste trucker har fullt friløft, sånn som dere ser her. Når det gjelder gaffelvogna, så den hengt opp i løftekjedene. Løftekjedene de vi ser bak her, de der som ser ut som sykkelkjeder. De føres opp og ned ved hjelp av hydraulikk, som løfter masta og ruller opp og ned ved hjelp av masteruller, eller lagrer. Som jeg nevnte tidligere, så kan lastgrind monteres på trucken. Noen trucker har lastgrind, andre har ikke lastgrind. Det for å støtte eventuelt ustødig last, slik at ikke lasta detter på trucken. Gaffelarmene tilpasset kapasiteten fordelt på begge gaffelarmene. Husk det, gaffelarmene begge skal brukes. Gaffelarmene utsettes for slitasje dersom opprinnelig godstykkelse slitt 10%. Husk det, 10% eller mer skal gaffelarmene tas ut av bruk. Så vi aksepterer at det forsvinner 10% av tjukkelsen. Det mer, så skal vi skifte gaffelarmer, eller gaffela. Overflatesprekker og slitasje skal ikke repareres ved hjelp av sveising. Så det siste når det gjelder Mazda. Løftekjedene holder, løfter og senker gaffelvogna. Ryker disse, går gaffelvogna og last i bakken. Det farlig. Vedlikehold av stor sikkerhetsmessig betydning. Har den ene kjeden strukket seg, 2%, skal begge skiftes. Så vi aksepterer ikke mer enn 2% at den ene kjeden har blitt lengre enn den andre. Da skal begge byttes. Og da må man ha riktige kjeder når man bytter. Så det litt viktig å tenke på akkurat dette her. Følge med på kjedene, de skal harmonere med hverandre. Man sitter og ser på kjedene når man sitter i trucken. Tenk på det jeg sier, så ser man at dette her går pent og pyntelig opp og ned.
Så det styresystemet. Da vi snart ferdig med det tekniske, og styresystemet med ledehender, trykker som styres med ledehender, altså den armen, det kalles ledetrykker. Tenk på ordet ledetrykker. Føreren går eller står på en nedfølgbar plattform. Vanligvis ledepalletrykk og ledestabler. På ledetrykker kreves ikke førervern over eller beskyttelse rundt føreren. Og så har vi med ratt. Det kjenner vi jo igjen fra bilen. Fra ratt til styrhjulene kan være med kjede, styresnekke, hydrauliske sylindere eller elektrisk styring. For servostyrte trykker vil styresystemet og underlaget bli utsatt for stor slitasje hvis man begynner å svinge på hjula når trykken står stille. Så det jo noe vi prøver å unngå, å svinge på trykken når vi står helt rolig. Vi venter med å styre til vi setter trykken i bevegelse. De fleste trykker har også en rattkule, en liten kule, dette vil dere se, som gjør at det blir lettere, fordi når man holder i kula, så vil man kunne svinge rattet fortere rundt. Rattene oftest ganske små på trykkene, som et tips. Så det bremsesystemet, det det siste nå. Trykken skal ha driftsbrems og parkeringsbrems. Det kan være stor variasjon på bremsesystemet fra trykkklasse til trykkklasse. Og tenk litt på det jeg sier. Det viktig å sette seg inn i trykkens bremser. Og det gjelder som et tips, når man har en fullastet trykk, så det viktig å teste bremsene. Hvordan reagerer de da ved fullastet vekt? Driftsbremsene, det normalt trommelbrems, skivebrems, litt sånn som vi har på bilen. Det kan være lammelbremser eller elektromagnetiske bremser som på el-trykker. Og så var det med regenerering, at når vi bremser så vil el-trykker gjerne regenerere, slik at man bremser av motstanden. Så de vil merkes som en motorbrems, altså når du slipper gassen, så vil den stoppe en el-trykk av seg selv på en måte. Det vil du også merke når du kjører. Driftsbremsen virker på hjula nærmest masta. Det drivhjula vanligvis. Når det gjelder parkbremsen, altså håndbremsen, eller håndbrekk, kall det hva dere vil, den skal være aktivisert når trykkføreren ikke befinner seg på førerplass. Noen trykker har lydsignal dersom man forlater førerplassen uten å sette på parkbrems. Trykker skal ha setebryter eller annen sikkerhetsbryter, kalt dødmannsbryter. Bryteren aktiviseres bremsen når føreren reiser seg fra setet eller forlater førerplass. Og det kan også være en pedal på enkelte trykker. Det vil si, da holder du pedalen inne for å kunne aktivisere trykken og kjøre. Slipper man pedalen, så vil trykken stoppe. Så den gjør det samme som å sitte på setet. Bare så det sagt. Og så det siste nå, det bremser på ledestyrte trykker. Ledetrykker knappene bryterne for retningsvalg, plassert på ledearmen, det ser vi her. Og trykken bremses normalt ved å trykke inn bryteren for motsatt kjøring. For nødstopp, bråbrems, føres ledearmen hurtig opp eller ned. Da vil trykken stoppe. Det ser vi her. Der det grønt, der vil den kunne kjøres.
mister man henderen, altså man snubler og holder i henderen, detter på bakken og drar henderen ned, så stopper den. Kommer vi opp imot en vegg, så vil den også stoppe. Henderen fjærbelastet, det vil si, slipper man henderen, så vil den sprette opp, og ergo vil den stoppe. Den også en sikkerhetsbryter. På midt på der, det egentlig bare en trykkbryter. Det ikke nødstoppbryter, som vi ser der. Det en fjærbelastet bryter, som gjør at når vi trykker inn den, så vil den skifte kjøreretning. Hvis man rygger bakover, så vil den, og du får henderen i magen da, hvis man blir presset mot en vegg, så vil den skifte kjøreretning og sette full fart forover, slik at ikke du kommer i klem. Så det sikkerheten rundt en ledestyrt trøkk, altså med ledearm. Ja. Så det var litt sånn teknisk, det litt tyngre stoff, men håper jeg forklart det på en fornuftig måte. Da det litt spørsmål nå før neste pause. Da tenker jeg vi rekker de, og så tar vi spørsmål 1 med en gang. Hva hybriddrift? Hva hybriddrift? Da det bare å svare. Det bra, der vi i gang. Ja, på en T2, hva tenker dere der? Det en innemaskin. Og det jo selvfølgelig kompakte hjul. B. Det bra. Spørsmål 5. Hydrauliske, følg med nå på spørsmålet. Hydrauliske løftesylindere normalt ja, løftesylindrer. Ja, det bra. Det viktig å tenke seg om. Ja, og de selvfølgelig løftesylindere, kraft opp, faller ned av sin egen vekt, og det C. Bra! Har støttebeinstrøkker skyvbar mast? Tenk på hva jeg spør om.
Ja. Og hva svaret der? Og det støttebeinstrøk. Da hadde det helt skyvbarstrøk. Og den har ikke skyvbar mass, så svaret blir A og nei. Da rekker vi de siste spørsmålene før pausa. Det jo kontroll før bruk. Og det kontroll før bruk, altså det vil si daglig kontroll, skal gjøre etter fastsatte kontrollrutiner i starten av hvert skift. Feil skal rapporteres eller skrives da eventuelt i kontrollboka. Nå skal vi bare tenke litt på det. Og så det periodisk kontroll. Nå deler vi da de forskjellige kontrollene. Det altså periodisk, det kan vi si service. Altså det vi gjør av vedlikehold som fastsatt av produsenten. Og så har vi den siste. Det den sakkyndige kontrollen, som underlagt forskriften og lovpålagt. Det den sakkyndige kontrollen. Og den skal også dokumenteres sånn sett. Og når skal dette gjøres? Den sakkyndige kontrollen skal gjøres hver 12. måned. Det en gang i året. Og hvis det har vært overbelastninger, at det har vært noe, at det har vært reparasjoner og sånne ting, så kan man prøve å være pålogget, folkens. Og så hvis det har vært store reparasjoner eller ombygninger, og hvem kan gjøre disse forskjellige kontrollene da? Det jo daglig og ukentlig. Det ikke noen spesielle kvalifikasjoner. Kanskje ha et kompetansebevis på den maskinen man skal utføre kontroll på, jo fornuftig. Periodisk kontroll, det kvalifisert kontrollør. Og så det den sakkyndige kontrollen. Da da må du være tilsluttet et sertifisert kontrollvirksomhet, og være godkjent for å foreta da sertifisert kontroll. Legg merke til at alle kontrollene skal være dokumentert og tilgjengelig for Arbeidstilsynet og politi. Tenk på det, daglig kontroll, service og den sertifiserte kontrollen. Vedlikehold generelt, det viktig med forebyggende vedlikehold. Den viktig for oss, for vår egen sikkerhet. Det gir også bedre driftsøkonomi, innarbeid gode rutiner, viktig for din og andres sikkerhet, utfør daglig, ukentlig vedlikehold etter fastsatte rutiner. Og gjennomfør produsentens krav til ettersyn, altså periodisk kontroll, skal utføres av kvalifiserte personer. Nå ser du litt oljedrøpp og sånne ting. Da det jo viktig å sjekke ut hva som skjedd, ta tak i det, og da reparere eller skifte ut og sånne ting. For ellers så vil det gjerne bli en stopp, og så har vi ikke driftssikkerhet sånn sett. Periodisk kontroll skal utføres av kvalifisert person. Man har opplæring eller mekanisk bakgrunn. Som står i truckens instruksjonsbok, kontrolleres. Bruke riktige oljer og smøremidler ifølge smørekart og instruksjonsbok. Det kun daglig kontroll. I tillegg kommer periodisk, ukentlig, månedlig, halvårlig. Ifølge leverandøren og bedriftens egne rutiner. Så man etablerer det i bedriften. Hvor
fordi man trenger da disse tilleggskontrollene. Og hvis man ser på et skjema for daglig kontroll, så kan det se sånn ut. Mange bedrifter har dette her i orden. Og det kan man si at det er viktige punkter. Man går ned, vi kaller det en sjekkliste. Man jobber seg bare nedover og krysser av og kontrollerer da de punktene som er aktuelle. Da haker man av, og så skriver man hvis det er avvik, sånn sett. Så sjekkliste er ikke noe farlig, det er egentlig bare en huskeliste for at vi skal huske alle punktene vi skal kontrollere. Så det er mange steder, mange bedrifter har en sånn en sjekkliste for daglig kontroll. Og hvis man ikke har det, så kan man jo gå rundt trucken og foreta da en visuell sjekk, og det er jo bare å spørre en av instruktørene, så går vi gjennom det og viser dere. Det bør ikke ta så lange tida. Man kan ta en utsjekk og se på dekk, se på da batterier og slike ting, lekkasjer eventuelt, og så har man tatt det, om man ikke strengt tatt dokumenterer hvert eneste gang, så har man i hvert fall innarbeidet rutinen på det. Da er det et spørsmål igjen. Det var ikke noe lang kapittel, så vi bare fortsetter med spørsmålet. Spørsmål 1. Hvem skal innføre rutinen for kontroll før bruk, altså daglig kontroll, av trucken? Da er det bare å svare. Tenk dere om nå, og så svarer dere ja. Det er bra. Da er vi i gang. Ja, og hvem er det som skal inn? Ja. Kan vi det? Ja eller nei? Og der har dere svart nei. Bra. Siste spørsmål. Hvem har ansvaret for å oppbevare kontrollbok, kontrollskjema? Ja. Hvem er det som kan ta ansvaret for det? Det er selvfølgelig gode bremser og kjøre med et rolig kjøremønster. En lastet truck, som sagt, har stor masse og kan forårsake stor skade ved feilhåndtering, påkjørsel ved rygging, fallende gjenstander og truckvelt, at man velter trucken, er de vanligste ulykkene med truck. Tyngdekraft, treghet og sentrifugalkraft. Nå skal jeg prøve å forklare det. Tyngdekraften, det er gravitasjonen, som er tiltrekningskraften på jorda, som gjør at alt faller mot bakken. Det er det vi kaller tyngdekraft. Ok? Så har vi en annen kraft,
det treghetskraften. Det den egenskapen enhver gjenstand har ved at det vil motsette seg endringen av bevegelsen. Og treghet, det når vi stopper trøkken, bråbremser med trøkken, så vil lasten fortsette å gå forover, slik at i verste fall skal trøkken begynne å tippe. Den kraften merker vi når vi sitter i bilen og bråbremser. Hadde ikke vi sittet med belte, så ville vi ha skallet i dashbordet eller i rattet. Så det treghetskraften vi blir utsatt for. Ja, og så det den siste kraften. Dette kanskje enkelt. Siste kraften, det sentrifugalkraften. Det en kraft som tilsynelatende trekker en gjenstand vekk fra rotasjonssenter. Så vi kan si, enkelt, så kan vi si flukt fra senter. At du blir presset ut av kurven, eller vekk fra senter, når vi roterer. Og da det jo det samme som skjer. Lasten begynner å skli, vi kjører fort i en sving, og lasten kan skli ut, og i verste fall så mister trøkken balansen og velter. Så metoden der å redusere farten i sving for å unngå at lasten forskyver seg, faller av eller at trøkken velter. Så se på bildet, så skjønner vi det. Kjører vi for fort på vinteren når det glatt i en kurve, i en sving, så vil vi stå i fare for å velte. Det har vi kanskje prøvd. Tyngdepunkt. Vi forklarer litt nå mekanismen. Tyngdepunktet i enhver gjenstand finnes et tyngdepunkt. Tyngdekraften vil påvirke hver eneste liten del av gjenstanden. Tyngdepunktet vil være da gjenstandens tyngde i balanse og full likevekt til stede. Så vi kan si, når det et logisk tyngdepunkt, så det midt i objektet. Noen ganger så det en tung ting inne i kassa på ene siden, og så det lett materie på andre siden. Da kan tyngdepunktet forskyves, der lasta i balanse. Og så må vi huske det da, når vi løfter en last, har trøkk og last et felles tyngdepunkt. Hvis dere husker hva vi snakket om i starten, så sa jeg at 70% av vekta på styrhjulet når den tom, sånn som dere ser trøkken nå. 30% på drivhjulet. Se på hvor tyngdepunktet hen. Det stemmer ganske bra med det jeg sa. Vektstangprinsippet, det litt fysikerne. Lik tyngde på hver sin side motvekt til hverandre, og vektarmen i balanse. Ulik vekt, og den blir i ubalanse. Det samme det med trøkken. Den vipper over et punkt. Alt her stabiliserende moment, altså det som holder trøkken stabil. Alt på denne siden, det veltende moment som vil påvirke trøkkens stabilitet negativt. Det egentlig motvekstprinsippet som trøkken T4, den vi ser her, har treffer på den som heter da på norsk en motveksttrøkk. Den motvekt til lasta. Tyngdepunktavstanden forklarer enda et ord. Det avstanden fra gaffelryggen og ut til lastens tyngdepunkt. Den avstanden kaller vi tyngdepunktavstanden, eller forkortet ned til TPA. Den avgjørende for beregning av
kapasitet. Hvis vi ikke vet den avstanden her, så vet vi ikke hva trøkken vil løfte. Dette skal vi snart se nå i diagrammene, som en ferdig utregnet tabeller, så vi kan se kapasiteten på trøkken vi skal betjene. Varierende tyngdepunktavstand påvirker trøkkens kapasitet. Derfor, alle sammen, så det viktig å ha den så liten som mulig, at vi prøver å jobbe så lasta så nære gaffelryggen, slik at vi har kortest mulig avstand ut til tyngdepunktet til lasta. Da har vi mest kapasitet å gå på. Det to tyngdepunktavstander når vi tenker på europaller. Det fra den korte siden, så det 600 mm. Fra den lange siden, så det 400 mm. Fordi en europall 800 mm på den korte siden. På den lange siden på en måte, så den 1200, og så blir det halvparten av det hvis det logisk tyngdepunkt. Altså at tyngdepunktet sentrert. Ja. Og så det jeg snakket om at det var felles tyngdepunkt. Både trøkk og last har hvert sitt tyngdepunkt. En trøkk med last kan betraktes som en enhet. Og det ser vi her. Trøkkens tyngdepunkt, lastens tyngdepunkt. Men når man løfter en last, så har du et felles tyngdepunkt. Passerer det veltelinja, altså vippepunktet, så vil trøkken velte. Legg merke til det, alle sammen, når vi har lasten i transportstilling, 20 cm over bakken, cirka, så felles tyngdepunkt relativt lavt. Se hva som skjer når vi løfter lasta høyt opp. Felles tyngdepunkt vil også stige, og hva betyr det? Jo, det betyr dårligere stabilitet. Et høyere tyngdepunkt det samme som dårligere stabilitet. Løfter vi opp høyt og tilter forover, hvis vi tilter massa forover, den veien her, så vil også tyngdepunktavstanden øke. Ved bråbremsing vil også det stå i fare for å skli forover, og tyngdepunktavstanden vil øke. Tyngdepunktavstanden vil også forskyve seg i bakkekjøring, og tilleggsutstyr forandrer tyngdepunktets plassering. Trøkkens lastdiagram, den skal vi snart se på, angir hvor mye trøkken kan løfte når lastens tyngdepunktavstand og høyde øker. Gjelder løft fra plant og hardt underlag. Så ser vi her nå, trøkkføreren, altså dere skal vite følgende: løftekapasitet og den avstanden den gjelder for, løftehøyde, eventuelt friløft, laveste byggehøyde, eventuelle reduksjoner ved høye løft, og trøkkens vekt og akseltrykk. Det jo lurt hvis man skal kjøre inn i en bygning, at man vet da akseltrykket og hva gulvet for eksempel inne i byggen kan tåle. Så det også viktig. Så kan vi gå litt på diagrammene da. Hva i all verden det?
diagrammer, det ferdig utregnet kapasitet, slik at vi kan enkelt se det på trucken. Dette montert på trucken. Dette vil dere se, og dere har kanskje allerede sett det hvis dere har kjørt truck, og ser diagrammer som anviser da kapasiteten ved de forskjellige tyngdepunktavstandene. Så her har vi for eksempel 500 mm, vi har 600 og vi har 700. Og så har vi høyden her, og da ser vi da hvor mye vi kan løfte på 469. Da kan vi løfte 730 kilo på 469 høyde, men 600 mm tyngdepunktavstand. Hadde vi løftet bare til 3 meter, så kan vi faktisk løfte på samme tyngdepunktavstand, men ikke høyere enn 3 meter, 1400. Det vil si nesten det dobbelte. Så tenk litt på det jeg sier nå. Høye løft gjør trucken ustabil. Se på det diagrammet her. Det sier ikke noe om høyde, det sier bare om tyngdepunktavstand fra gaffelbordet og utover. Og så ser jeg at kapasiteten ut til 500 mm, den 2000. Og så dere har fått kompendie, der dere meldte dere på. Jeg kan ikke sende presentasjon. Jeg får ikke lov til, men dere har jo kompendie. Og hvis du ikke har fått det, så sender der du meldte deg på. Jeg bare sier det. Sender deg det, eller så kan vi avtale det når dere kommer på den praktiske delen. Men dere skal ha fått det når dere meldte dere på. Yes. Og da kan du si at det ser at det legger det ut vi kommer til lavere kapasitet. Ikke sant? Og dette ser vi på trucken, det ferdig utregnet på trucken. Jeg skal vise et annet diagram. Det her, det ganske vanlig på truckene, og da ser vi hva som skjer. Hva ser vi her? Her ser vi kapasitet i kilo. Her ser vi tyngdepunktavstanden. Og så ser vi her høyde. 500, altså det vil si 5 meter, 470, 4,5, 430 og 4 meter. 4 meter så løfter den 2500 kilo ut til 500 mm. Etter det så faller kapasiteten. Så spør en av instruktørene hvis dere trenger mer informasjon, og da skal vi være behjelpelige med det. Så det ikke noe problem. Og hvis det andre språk som kanskje dere forstår bedre, så kan det hende vi kan hjelpe dere med det. Men da det viktig at dere spør oss på praksisdelen, så kan vi prøve å være behjelpelige. Jeg bare sier det generelt. De som kanskje skjønner et annet språk bedre, så kanskje vi har kompendie på det. Det kan ikke love, men det bare å spørre. Ja. Og så det litt med det tekniske på trucken. Og da det understøtsflaten, og da kommer vi til noe som kanskje litt vanskeligere. Understøtsflaten, og det de linjene som forbinder drivhjul og styrehjulsakslingen, sentropeng, kalles truckens veltelinje. Jeg skal vise dere en mer enklere greie på det snart, men jeg bare forklarer litt i starten her. Området innenfor veltelinjene kalles truckens understøtsflate. Dette usynlig, vi klarer ikke å se det fra trucken, men det sånn den bygd opp teknisk. Husk at trucken har ikke fjøring, det vil gjøre trucken ustabil. Husk at hvis felles tyngdepunkt kommer utenfor understøtsflaten, så velter trucken. Drivhjulsakslingene,
er fast montert til ramma, altså drivhjulene er fast montert, de hjula foran her. Styrhjulsvakslingen er senteroppheng. Jeg henger på midten og kan vippe til venstre og høyre. Jeg viser dere et bedre bilde nå. Og da ser dere, veltelinjene går i vippepunktet, og så går de ut mot det faste punktet til styrhjulsvakslingen. Da er det viktig at det felles tyngdepunkt holder seg innenfor trekanten. Denne trekanten, den synes ikke, men det er sånn det er bygd opp. Så det er liksom litt teknisk der. Bilen deres, den er understøttet i 4 punkter. Du har 4 hjul. En trøkk, den er understøttet i 3 punkter og beveget seg. Hvis det hadde vært litt ujevnt underlag, så ville det ikke vært teknisk mulig. Ja. Så ser dere da en støttebeinstrøkk, T2. Den har støttehjul på siden, som gjør at figuren blir litt bredere, ser dere det? Og så har den hjula her, som er veltelinja, og så har den støttehjul, litt sånn når vi lærte å sykle, så hadde vi støttehjul på sidene, slik at hvis vi mistet balansen, så støtter vi oss på hjulene. Det var en type, jeg bare viser dere dette litt enkelt nå, og en støttebeinstrøkk, den har, om den har 3 hjul, så er det en smal trekant. Har den 4 hjul, så er bildet litt annerledes. Og små hjul, så er det enda nesten det samme, bare litt mindre format. Og så kommer vi til noe som er litt mer spennende. Det er skyvemasttrøkken. T2, skyvemasttrøkk, som kan skyve masta ut og trekke masta tilbake. Og da blir trøkken relativt kort. Legg merke til figuren da. Den har samme trekant, men felles tyngdepunkt er nesten midt i trøkken når man trekker masta tilbake, og den blir relativt stabil. Men hva skjer når vi skyver masta ut? Da ligner figuren og trøkken på en motvekstrøkk T4. Ser dere det samme bildet da? Og da er den helt ut mot veltelinja nesten. Har ikke passert veltelinja, så den er fortsatt stabil. Men når man trekker masta tilbake, så ser dere hva som skjer. Da blir den veldig stabil. Og det er slik vi kjører en skyvemasttrøkk. Alltid masta i bakenforliggende stilling når vi kjører. Det er ikke lov å kjøre med masta ute, sånn som vi ser her. Den skal alltid trekkes tilbake når vi kjører. Og så kan jeg bare vise dere nå. Det er en T5. Og den har 4 hjul, litt sånn som bilen. Og da blir den understøttet i 4 punkter, og det blir en firkant. Ja. Og så var det, jeg nevnte litt om bakkekjøring, med og uten last. Der er det litt grann regler. Tyngdepunktet i trøkken, lasten, blir forskjøvet nedover i bakken. Ved å kjøre med den tyngste delen av trøkken oppover i bakken, unngår man å tippe. Det gjelder alle trøkktyper. Med last har trøkken størst vekt på drivhjulene. Uten last er trøkken tyngst bak. Så da ser dere hva som skjer. Skal man kjøre uten last, så rygger man opp bakken og kjører ned, fordi at den er tyngst bak. Med last, så blir den tyngst foran, ikke sant? 70% av vekta er foran. Da kjører man opp bakken og rygger ned. Så det er ikke så vanskelig å forstå. Ja. Og så er det hellende underlag, altså hvis det er litt skakt,
litt helling kaller vi det, helling. Da er det viktig å holde gaffla lavt, holde den i transportstilling, og hvis vi kjører på tvers i en helling, og løfter masta høyt opp, så mister vi, da blir trøkken ustabil, og i verste fall så kan vi velte, sånn som vi ser her. Og grunnen til det, det kan vi se, for da når vi holder lasta lavt, så ser dere felles tyngdepunkt. Det er godt innenfor hjulet, ikke sant? For det er det som holder den igjen den veien. Løfter vi høyt opp, felles tyngdepunkt, og vi begynner å nærme oss hjulet som er understøtt. Altså veltelinja går igjennom hjulet, og blir trøkken mer ustabil og kan stå i fare for å velte. Så bare se på bildet, så forstår dere hva som er mekanismen og hva som er konsekvensen. Ujevnt underlag. Blant annet på grunn av stabilitet har trøkken ikke fjæring. Det merkes godt på ujevnt underlag. Og medfører risiko for å skade på godset, løftekjedene og hydraulikksystemet. Kjør aldri med lasten løftet over transporthøyde, altså 15-20 cm. Det gir dårligere stabilitet og øker faren. Så kjører man over humpete, dumper og sånn, så vil det merkes godt på trøkken, og lasta kan begynne å holde. Og tenk deg da belastningen både på sylindere og kjeder og godset, ikke minst. Ja, nå er det snart neste pause. Og så var det, vi var innom litt med ekstra utstyr, tilleggsutstyr. Har trøkken tilleggsutstyr i stedet for gaffelarmer, reduseres kapasiteten. Det er to ting som skjer. Frontoverhenget blir større, fordi utstyret tar plass, altså det går lengre ut fra fronten, og utstyrets vekt kommer i tillegg. Dersom trøkken har tilleggsutstyr, skal den tillate kapasiteten være på maskinskiltet. Og det var noen som spurte om trykk og sånne ting. Og hvis det er luft i hjulet, så er det ganske vanlig, nå kommer jeg til det, så er det ganske vanlig at det står lufttrykk på maskinskilt. Her står det dekktrykk foran, ikke sant? Så står det dekktrykk bak, 800. Dekktrykk foran, 900. Så da vet vi hvordan trykk vi skal ha på hjulet. Så hvis det er luft i hjulet, så er det ganske vanlig det står på maskinskiltet. Da gjelder det bare å finne det. Så man kan finne vekta på trøkken. Denne trøkken veier 3700 kilo og har en løftehøyde på 3300 millimeter. Så det maskinskiltet gir oss viktig informasjon. Og så har jeg bare lyst til å ta det med CE-merking. Det er det siste nå, så tar vi spørsmålene etter pausa. Så da er det CE-merkinga. Den er jo for det europeiske markedet. Det er det vi kaller en ansvarserklæring. Det skal også være merket på enten skiltet eller andre steder på maskinen. Og det skal følge med en ansvarserklæring, et dokument, som sier at den er
beregnet for det europeiske markedet. Da tar vi pause. Vi starter precis, og da begynner det å nærme seg. Så da gjelder det bare å holde ut. Skal vi begynne med spørsmålene, og da fortsetter vi videre til kapittel 7, som atskillig enklere. Og da begynner vi snart å bli ferdig. Det 2 kapitler igjen. Takk så lenge. Tyngdepunkt. Hva lastens tyngdepunkt? Ja, det ikke så vanskelig det. Ja, og det selvfølgelig B, der lastens tyngde samlet. Så det riktig. Spørsmål 2. Hva kan en motveksttrykk med last sammenlignes med? Ja, og det selvfølgelig en vippe, vektstang. Og neste spørsmål, det hva skjer dersom felles tyngdepunkt, trykk pluss last kommer utenfor trykkets understøtsflate? Ja. Hjelper oss å holde lasta på plass, og det en del forskjellige, både plastpaller til mat, grinder, karmer, sekker, flytende varer, og ikke minst trepaller, som det mest vanlige. Trepaller det mest vanlige. En europall, den 800 ganger 1200, det vil si 1 kvadratmeter. Europallen beskyttet, og den beregnet som en utvekslingspall. Den finnes både i 4-veis og 2-veis entring
Da er den stengt på sidene. Jeg bare forteller det. Det er ikke så vanlig. Den mest vanlige er 4 veis. Kan tas fra 4 sider. Det er den vi oftest møter. Den med 2 veis, det er for tyngre laster. Når skal en Europall tas ut av bruk? Det er hvis det er deformasjoner, spiker, skruehode er synlig, en klossmangel, merkingen er uleselig, altså symbolene er uleselig, og det er jo rutiner man må ha i bedriften. Engangspaller har ikke eurosymbol, disse er ikke beregnet for utveksling og skal kasseres etter bruk. Og så er det jo sikring da, det holder ikke bare at vi har samlet varene på en pall, men vi må også sikre varene, slik at det ikke detter av eller blir mistet underveis. Og da er jo strekkfolie, krympeplast, nylonbånd, stålbånd, teip, pallekarmer med mer. Det er måter vi gjør for å sikre at varene holder seg i posisjon. Og det er ikke nok med å bare sikre varene, vi må også vite hva det er, hva slags type varer vi har med å gjøre, og kunnskap om merkingen av lasten, den er viktig. Håndtering av last som ikke er tilstrekkelig merket, medfører risiko, skader, gjelder både på mennesker og på gods. Og det er litt viktig at vi tenker på det, og merker da godset korrekt, slik at vi er klar over faremomenter eventuelt med de forskjellige godstypene. Vi har noen standardiserte merkesymboler. Vi har glass, vær forsiktig. Opp, temperatur, tyngdepunktet har vi snakket om. Tåler ikke fuktighet. Klem her. Oppbevares kjølig. Eller stropp her. Hvis vi er usikre i arbeidet vårt, så spør noen som har greie på hva er det og hvorledes skal vi håndtere godset. Det er ikke flaut i en opplæring å spørre og få informasjon. Når det gjelder, nå beveger vi oss litt over til den praktiske delen, som det er selvfølgelig litt i teori nå i dag, men det er i praksis vi skal gjøre dette her, og gaffelarmene skal være innstilt med riktig bredde i forhold til pall eller lasten som skal håndteres. Så det er viktig å ha riktig bredde, og vi kan si at ca. 60% av lengden på pallen, det bør være mellom gaffela, altså senter gaffel. For å ha god stabilitet på pallen og ikke knekke pallen som vi ser her. Nå henger denne pallen i bue og kan ødelegges eller ødelegge godset. Gaffelarmene skal plasseres vannrett, de skal være rette mot pallen når vi løfter opp, for å fordele vekta og kontaktflaten når vi løfter pallen. Pallene må aldri trekkes eller skyves med gaffela. For korte gaffler eller gaflene ikke ført inn i pallen gir feilbelastning og palleskader. For lange gafler, hvis gafler er for lange, så kan de stikke ut på baksida og ødelegge neste pall. Hvis de står helt innåt hverandre.
Ruller og langgods, det ser vi her. Ruller, de skal fraktes loddrett, som vi ser på bildet. Rett opp og ned. Hvis vi mister en rull, så vil mye av energien gå ut av den når den faller ned på gulvet, og ikke utgjøre så stor fare. Sidelastere og fireveis trøkker er spesielt egnet for langt gods. Også motveksttrøkker brukes til langgodshåndtering, men gjør vi det med en motveksttrøkk, så er det viktig å spre gaffela maks ut, så du blir så bred som mulig når vi skal løfte for eksempel den planken. Men sidelaster er fortrinnsvis for langt gods. Vi har noen stablingsmetoder. Kan jo se sånn kjapt på det. Det er ikke så veldig vanskelig. Stablingsmetoder. Vi kan ha fristabling. Vi kan ha blokkstabling, samler alt godset i en bolk. Vi kan ha dypstabling. Vi samler de forskjellige godsene i rader. Og vi har og gjør oss også mulighet for å ta, og det er den mest fleksible metoden. Og så tenkte jeg at jeg skulle bare vise dere sånn kjapt, selv om det er lettere å ta det i praksis, så viser jeg dere nå med en motveksttrøkk, og jeg har ikke tenkt å bruke noe mer. Prøver å navigere oss, slik at vi kommer rett foran pallen. Vi tilter gaffelarmene til vannrett, og løfter da gaffelarmene opp i riktig høyde. Vi kjører langsomt frem og trer gaffela inn i pallen. Og når vi har gjort det, så løfter vi opp og rygger tilbake og ser etter at det er klart. Rygger tilbake og senker pallen ned så fort vi er klar fra reolen. Så det er det vi skal gjøre i den praktiske delen. Vi skal trene på dette her. Først på bakken, etter hvert i reol. Og da ser vi nå fremgangsmåten. Man kjører da og kommer mot pallen, rett på, ikke i sving, men rett på, stopper rolig foran pallen, løfter opp, trer gaffela da inn i pallen. Man ser etter at det er klart før man rygger. Rygger rett tilbake, slipper pallen rolig ned og setter den i transportstilling 15-20 cm over gulvet og tilter eventuelt svagt bakover. Og hvorfor tilter vi? Jo, for da forhindrer vi at pallen sklir ut ved eventuelt en oppbrems. Klart og kjører i riktig posisjon. Det er fremgangsmåten. Det er det vi skal trene på i den praktiske delen. Og det er ikke vanskelig. Det gjelder bare å kjenne mekanismen rundt det. Ja, den kan vi hoppe over, men vi går rett på litt med reolene, hva vi kan finne på arbeidsplassen. Vi kan finne da lagerfeil, og det kan være for eksempel manglende kloss, ikke riktig plassert pall. Du ser han står i fare for å dette ned. For tung last på pallen, ser du den bøyer seg rett før han knekker. Palleskader generelt. Ikke montert reolen riktig. Den låsingen er ikke på plass. Eller skade på
reolen. Så her er det en del eksempler på det vi kan finne når vi begynner å jobbe i en bedrift. Når det gjelder lasting, nå bare holder vi oss til litt mer praksis i forhold til kjøring. Lasting og lossing av bil. På lastebil, tilhenger, skal lastens tyngdepunkt være så lav som mulig. Truckføreren, dere har informasjonsplikt til lastebilsjåføren om hvordan tyngdepunktet foreligger, men ansvaret, det ligger hos lastebilsjåføren. I jernbanevogner er det spesielle regler. Vi snakket litt om ramper, kjørebruer, etc. Og det som er viktig når man kjører på en rampe, her er det en båt, dette er en solid rampe, men at rampa er sterk nok, og husk på at motvektsdrøkker har stor egenhet, som ønsker å slepe de med trøkken, og da er det viktig at vi gjør oss kjent med trøkkens bruksanvisning, så vi ser begrensningene for den trøkken vi kjører. Motvektsdrøkker har normalt trekkrok, det ser du her, i 2 høyder. Dette kan dere se også i den praktiske delen. Men når vi kommer over til tilhengere, så er det jo noe mer spesielt. For sleping av tilhengere, du skal aldri belaste mer enn den oppgitte kapasiteten, eller kjøre i toppfart med fullastet tilhengere. Man skal ikke kjøre i toppfart, man skal ikke kjøre i full fart, når man har en eller flere tilhengere etter motvektsdrøkken. Man skal redusere farten når du skal rundt hjørner, det er fornuftig, og man må også beregne plass til tilhengerne. Det vet vi jo når vi har kjørt bil med tilhenger, at det krever litt mer plass. Husk også at vi gjør en myk stopp når vi nærmer oss bestemmelsesstedet, og ikke minst at når vi har mer enn en tilhenger, altså flere tilhengere, de kan ikke rygges. Og ved parkering må du forsikre deg om at parkeringsbremsen er satt på, og eventuelt sikre hjula med klosser hvis det ikke er parkbrems. Så det er også viktig. Legge seg ut i kurven og gjøre plass til tilhengerne. Det er ikke nok med å bare kjøre med tilhengere, men man må også tenke på bremsen eller parkeringsbremsen på tilhengeren. Og det er en del forskjellige muligheter her. Noen virker på trekkstanga når den er koblet fra og senket til bakken, og andre har håndbrekkspak som må trekkes til. Hvis man ikke har parkeringsbrems, må du sikre da hjula før du kobler fra tilhengeren. Påløpsbrems, tilhengere som brukes til tunge laster, er vanligvis utstyrt med påløpsbrems. Påløpsbrems, det er den samme som er på tilhengeren til bilen vår hvis vi har bremser på den. Det vil si at draget blir trykt inn, og hvis du kjører i en nedoverbakke, så vil draget bli trykt inn, og hengeren begynner å bremse av seg selv. Det er absolutt et krav å ha brems hvis man skal kjøre i hellinger eller bakke. Og så er det siste da med tilhengere. Noen tilhengere har bremser som virker parallelt med bremsen på trucken. Det vil si, det er litt det samme som en
lastebil, når den kobler på en henger, så virker kanskje bremsa parallelt. Når du bremser da, så bremser også hengeren, enten med luft, elektrisk eller hydraulisk. Husk at bruk av tilhengerutstyr krever dokumentert opplæring etter bedriftens risikovurdering. Så man skal ha opplæring hvis man bruker tilhengere. Eventuelt hvordan det skal være, det er det bedriften som bestemmer, utifra risikovurderingen. Det er ikke alle bedrifter som har tilhengere, men hvis det er tilhengere, så er det viktig at dere får tilleggsopplæring. Vi går rett på spørsmålet. Det var ikke så vanskelig i det kapitlet. Og da tar vi spørsmål 1. Dette er lette spørsmål. Hva er målene på en Europall? Dette bør vi klare. Det letteste er til slutt, folkens. Nå er vi snart ferdige også. Hva er målene på en Europall? Det er selvfølgelig B, 800 ganger 1200. Det har vi snakket om flere ganger. Er det regler for når en pall skal tas ut av bruk? Og det er ja eller nei spørsmål, og det er klart at er det regler? Ja. Helt klart, er pallen ødelagt, så skal det tas ut av bruk. 3. Hvorfor må gaffelarmene være vannrett når pallen skal løftes? Dere er flinke til å svare, og det er bra. De må være vannrette fordi jevn vektfordeling, altså alternativ C, mot gaffelarmene. Bra! Skal ruller fraktes vannrett eller loddrett når trøkken har roterende klemmaggregat? Ruller, altså sylindrer. Ja, og det er ikke så vanskelig, for det er selvfølgelig loddrett, altså alternativ B. Bra jobba! Har det sikkerhetsmessig betydning for hvor tett gaffelarmene står ved løfting av en last, så lenge de er lange nok? Altså spredningen på gaffelene.
Ja, og det er selvfølgelig A. Ja. Hva har truckføreren kontrollansvar for ved lasting av bil? Hva er det truckføreren har ansvar for når han laster en bil? Ja, det er litt, kanskje litt, ikke så rett frem svar, men dere er flinke, og man har ansvar. Det er at B, kjørebroa, rampen tåler trøkk og last. Det er viktig. Kan en engangspall brukes som utvekslingspall? Skjønte dere det? Det er litt andre uttrykk her, men jeg kan ikke forklare det noe nærmere. Da vil jeg avsløre svaret. Og det er selvfølgelig engangspall brukes som utviklingspall, det vil si brukes flere ganger, og det er dessverre A. Nei. Så det er bra. Er det lov å slepe med andre trøkktyper eller trekktrucker? Stopp motoren forhindrer at uautoriserte førere kan benytte trucken. Brann- og eksplosjonsfare ved påfylling av drivstoff eller skifting av propan skal motoren være avslått, eventuelle søl skal tørkes opp. Men husk, når vi stopper, så slipper vi gaffelen ned, selv om vi bare skal snakke litt. Det er fort gjort at en flyr foran og kan skade seg kraftig. Når det gjelder drivstoff, så er diesel det vanligste drivstoffet med forbrenningsmotor. Propan kan også brukes, og eventuelt biodrivstoff. Når det gjelder propan, så er det spesielle forhåndsregler ved utskifting, og legg merke til det alle sammen, det skal gjennomgås i den utstyrsspesifikke opplæringen, altså den unike opplæringen, som dere skal få på de truckene dere skal betjene. Det skal dokumenteres at dere har gått gjennom trucken. Og det er ganske vanlig at man har litt oppsyn de første uka kanskje, når man begynner å kjøre truck. Så er det siste nå, det er batteri. Truckføreren skal kjenne til aktuelle faremomenter og følge sikkerhets- og ladeinstruks. Husk at laderen aldri må kobles fra når trucken står i lademodus, og at trucken er slått av. Det er masse strøm her, og det er viktig at vi har slått av trucken og slått av laderen før vi kobler av, eller kobler på. Og så er det siste da, det er EX-trucker. EX-trucker er til bruk i eksplosjonsfarlige områder. Og det er for eksempel i oljeindustrien, oljeplattformer, maling og lakkfabrikker. Trucken kan ha forbrenningsmotor, elektrisk eller hybrid.
Men den er gjerne merket med da EX, en gul trekant, og har gjerne også antignistbelegg på gaffla. Og det er kapslet inn, slik at den ikke kan utgjøre noe gnist eller sånne ting. Så det er en EX-trøkk. Det finner vi ganske mange steder, den type trøkker som er modifisert for eksplosjonsfarlige områder. Da tar vi de siste spørsmålene for i dag, og da er det spørsmål 1. Gjelder de samme trafikkreglene for gaffeltrøkk som for annen ferdsel på vei? Det er et ja- og nei-spørsmål. Og ja, der har jeg svart ganske fort ja. Ja, og det er B. Og ja, det er jo selvfølgelig riktig. Ja, det blir det samme som for andre kjøretøy. Så bra. Spørsmål 3. Hva gir fritak fra å bruke setebelte på trucken? Når kan vi få fritak for det, tror dere? Og det er ikke så veldig vanskelig, og det er riktig med B, hvis arbeidsgiveren har gått gjennom en risikovurdering og finner at ja, forholdene er greie nok, det kan ikke gå galt. Det er bra. Spørsmål 4. Er det lov å bruke trøkk til personløft? Så løfte personer, er det lov? Og det er selvfølgelig, som dere har svart, B, unntaksvis, etter bedriftens risikovurdering. Så hvis de vurderer, så er det lov. Så det er bra. Spørsmål 5. Gjelder spesielle forhåndsregler ved bruk og utskifting av propanflasker? Propangass? Og det er selvfølgelig et ja- og nei-spørsmål, og det er riktig med B. Ja. Det er bra. Det er bra jobba. Og den gassen inni batteriet, så er det syre, og det utvikles en hydrogengass, og vi kaller det gjerne en knallgass. Så det er A som er riktig. Bra. Spørsmål 7. Må den